Vad driver du med? Jag vet inte. Bara ta det roligt. Det går fint, mamma. Selvfølgelig går det ikke fint. Du gikk i søvne igjen. Igjen? Har jeg gått i søvne før? Den gangen du ikke kunne gange tabellen, og den gangen du hadde meslinger. Gi deg, mamma. Jeg ikke et lite barn lenger. Jeg vet jo det, Sofie. Men du datteren min, og jeg vet når det noe i veien. Du vet, det ikke for sent å avlyse dette tullet. Tullet? Hva mener du med det? Jeg mente det ikke sånn. Jo, det gjorde du. Det vel det du mener. At jeg en idiot som gifter meg. At det ikke betyr noe. Og jeg kan ikke si at jeg forstår det helt, Sofie. Nei, selvfølgelig gjør du ikke det. Du klarte det helt fint uten en mann. Du skaffet deg ikke mann og barn. Det holdt med barnet. Vel så fint for deg. Hva er det nå da? Hvorfor går du løs på meg? Jeg vil gjøre det rette, mamma. Jeg elsker Kai. Og jeg vil leve sammen med han. Og mine barn skal ikke vokse opp uten å vite hvem faren sin er. Fordi det stinker! Tore Tang, en gammel mann. Hele byen kjenner han. Er det? Hva er alle dager etter for et bråk? Og hvor fant du den forferdelige sekken der? Å, det er ikke en sekk. Det er Kai. Han er bare litt sliten. Se hva jeg fant i kjelleren. Nettet så trengs et bryllup. Er det din, Donna? Nei, det er... Hva for et bryllup skal dette bli, egentlig? Se på dere tre, da! Kai! Du får ikke gifte deg med datteren min hvis du stinker sånn. Ta deg en dusj. Og hvor tror du at du skal? Skal vaske brudgommen på ryggen. Nei, det skal du ikke. Champagnen skal kjøles, og osoen skal i punchen. Du skal legge ut duker, bestikk og de beste glassene. Og de skal vaskes og pusses først. Nettopp. Og ikke bare blås, blir jeg tørt i på buksa. Er det? Men hva? Ut med båten. Hvorfor da? Fordi gjestene skal ut til vraket og dykke etter flere smykker. Men Donna da, hva er faen alle med ut i går? Det driter jeg i! De må ha noe å gjøre på før bryllupet begynner. Kan du ikke bare gjøre det? Bare litt bryllup. Ja, det gjaldt det der bryllupet. Åh, her er jo sekkepipen min. Vi bruker den til å skremme bort ubudne gjester.
Du trenger nok ikke sekkepipe til det. Hva vil du egentlig, Sam? Jeg har tenkt litt på et påbygg. Jeg vil ikke ha noe hersens påbygg. Hva gjør du her egentlig? Du lever jo min drøm. Husker du ikke, Donna? Øya, tavernen. Det var jo min drøm. Og så, det er min virkelighet. Hardt arbeid og et lån som tar knekken på meg. Ja, og det er taket. Det kommer ikke til å helte ut vinteren. La meg i minste få se på det. Det fikser jeg selv. Mange takk. Greit, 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 greit. Bare vær martyr, du. Jeg er også barn, skjønner du. Og forstår at det har vært vanskelig for deg. Ikke prøv deg. Jeg liker å ordne ting selv. Hver måned takker vår Herre for at jeg ikke må leve med en middelaldrende mann i overgangsalderen. Jeg er fri og frank og har det supert. Where are those happy days? They seem so hard to find. I try to reach for you, but you have closed your mind. Whatever happened to our love? I wish I understood. It used to be so nice, it used to be so good. Sofie. Fordi det er noe du ikke har noen ting med. Og han er kajfyren. Hvordan er han? Er han god nok for? Da har du heller ingenting med. So when you near me, darling, can't you hear me? S.O.S. The love you gave me, nothing has to save me. S.O.S. When you're gone, how can I? Madame, dette vil nok friske opp ganen din. Men vil du kurere bakrusen min? Ta en kikk i speilet, kjære. Du kurerte hjelpen min. Jeg er gammel nok til å være mor di. Hva er klokken? Burde ikke du gjort deg klar til bryllupet? Ikke vær redd for meg, Harry. Jeg har god tid. Det verste som finnes er å sitte og vente i finstasen. Men stakkars Donna. Hun må jo ordne med alt dette her helt selv. Altså... Nei, glem det, glem det, glem det. Eller, for... Glem. Det var ingenting.
Jo, faktisk. Hva er det brudens far vanligvis gjør? Vel, vanligvis betaler han, men min far satte strek på mitt tredje. Jeg skjønner. Men sa han noe i forkant? Altså, kom han med noen gode råd eller den typen ting? Jo da, da jeg sto der i bløtekakkeskjolen min, klar til å gå ned midtgangen, så visket han i øret mitt. Ikke vær redd, kjære. Jeg kjenner en meget dyktig advokat. Men hvorfor snakker vi om faren min? Jeg tror jeg går tilbake til rommet. Alt denne solen. Det er ikke bra for huden min. Ikke gå, Harry. Vi snakkes i kveld, Tanja. Du, Tanja, skal vi ta opp igjen troen fra i går kveld? Du, jeg har visket ut hele går kveld. Går kveld skjedde ikke. To flasker champagne og 10 glass takk, og før det på meg. Varene der borte, bare for syne dere. Nei, det er din jobb. Vi er gjester. Nettopp. Det er umulig å få tak i god arbeidskraft i våre dager. Er det alt du fikk? Du skulle sett den som slapp unna. Ja, den var så stor. Nei, ikke overdriv, Willy. Den var så stor. Nei, takk som byr. Men Rosa, hun har lovt meg å vise litt av kunstene sine. Det har jeg. Og du vet at jeg alltid har med meg et eksemplar av din kokebok i ryggsekken. Har du? Vel, da kan du vise meg hvordan du krydrer fangsten din. Kom igjen, jenter. 3 timer igjen, og vi har arbeid å gjøre. Arbeid? Vi skal fikse ansiktet mitt. Du kan jo ikke fikse på et mesterverk. Å, herregud, Pepper. Drit, Jan Tanja. Det er nok i veien, mann. Du må jo se kjemien mellom oss. Små gutter som leker med ild, brenner seg. You're so hot. Dance.
take it easy. Pretty girl, play it nice and slow. På med, da har dere kommet til å klikke. Oh, shit! Kai! Det betyr ulykke å se hverandre. Alt har gått galt likevel, Kai. Du er nødt til å hjelpe meg. Hva har skjedd? Alt er bare rot, og det er min feil. Jeg vet hva feil av meg, men jeg leste i mammas dagbok. Og det viser seg at jeg har 3 mulige fedre. Men i alle dager? Og så inviterte jeg alle til bryllupet, for jeg trodde jeg ville se hvem som var faren min med en gang. Men det gjorde jeg ikke, og nå skal alle 3 plutselig føre meg til alters. Rolig nå. Vi tar deg fra start. Du gjorde hva for noe? Jeg inviterte fedrene mine til bryllupet. Jeg trodde jeg ville se hvem som var faren. Jeg trodde jeg gjorde det for 3 måneder siden. Jeg kunne ikke vite at alle 3 faktisk skulle komme. 3 måneder? Du er nødt til å hjelpe meg. Hvorfor sa du ikke noe til meg? Fordi jeg visste at du ikke kom til å like det. Jeg trodde vi snakket om alt sammen. Jeg trodde vi kunne stole på hverandre. Men du gikk bak ryggen min til fremmede. Det var jo ikke sånn det var. Er det det alt dette bryllupsopplegget er for? For å finne ut hvem faren din er? Nei, det er jo ikke derfor. Jeg vil ta båten til fastlandet og gifte meg med bare noen få til stede. Men du insisterte på dette drømmebryllupet, sånn at du kunne leke lykkelig familie. Jeg ville bare vite hvem jeg var før jeg giftet meg. Hvem du er har ingenting med faren din å gjøre, Sofie. Det har med deg å gjøre. Hva ville du ha synes om jeg bak ryggen din og løy til deg? Jeg gikk med på dette hysterisk overdrevet bryllupsopplegget fordi jeg elsket deg. Og trodde det var sånn du også ville ha det. Men nå er jeg ikke sikker lenger. Vet du ikke om du elsker meg? Jeg vet ikke om det er dette du egentlig vil. Jeg forstyrrer visst. Nei, men hør her. Tenk på det. Men Kai... La han være, Sofie. Han var sikker på at det er dette han egentlig ønsker. Dette har du ingenting med. Men jeg er jo faren din. Jeg kan ikke gifte deg vekk om jeg ikke er sikker på at du vil bli lykkelig. Dette har jeg snakket med mamma mange ganger om. Og jeg tror hun kjenner meg litt bedre enn det du gjør. Men hva vet vel Dinama og Donna om ekteskap? Eller skilsmisse? Hør. Jeg har 20 år med gode råd, så jeg skal prøve å presse inn i løpet av 2 minutter. Så vær så snill og hør på meg. Du er så ung. Du har hele livet framfor deg. Ikke noe sånn. Vær så snill. Hør, jeg har vært der du er. Jeg har hatt et stort, kvitt bryllup, og jeg har hatt bryllupskake og alt. Man lever ikke alltid lykkelig alle sine dager. Og allting ender ikke alltid like godt heller. Selv nå. Når jeg står her, i lag med min datter, en datter jeg har hatt i 20 år uten jeg visste om, så hører jeg fortsatt baki her, kona mi kjefter. Thank you.
gjorde ikke det. Ja, men da går det vel bra da. Jeg bare vet det. Ja, men Sofie. Knowing me, knowing you. There is nothing we can do. Knowing me, knowing you. We just have to face it. Til. Jeg får ingenting til. Kom inn. Hei, Donna. Hei, Harry. Hva gjør du her? Vel, jeg ville bare gi deg denne. Jeg mener ikke her inne. Hva gjør du her på øyet, egentlig? Altså, vær så snill og bare... Hva i alle dager dette? Vel... Du har hatt ditt å stri med opp igjennom. Du har opptratt Sofie helt på egen hånd. Og, vel, jeg ville bare gi mitt bidrag til bryllupet. Men dette her er jo nok til 4 bryllup. Og en begravelse. Det er veldig snilt av det, Harry, men... Husker du det siste du sa til meg? Nei. Det var den kvelden jeg ga deg gitaren. Mm. Og jeg tenkte, dette her er det siste jeg noen gang kommer til å høre fra deg. Så jeg la det på minnet. Det er veldig snilt av deg, Harry. Men... Det bare fant du på nå. Jeg sa helt sikkert 1000 millioner hjertelig takk. Slik, ja. Vet du, dette er første gang jeg har sett deg smile siden vi kom hit. Men jeg er så stresset, Harry. Hva forventer du? Vel, jeg forventer litt mer av den gamle Donna. Og litt mindre av den veloppdragende. Alt her i livet er dødsens alvorlig. Flink pike, Donna. I can still recall on last summer. I shall see it all. Walks along the Seine, laughing in the rain. Met. It was the age of no regret. Oh yes, those crazy years, there was the time of the flower power. But underneath, we had fear of flying, of growing old, a fear of slowly dying. We took the chance like we were dancing our last dance. I can still recall on last summer. I still see it all in the tourist jam, bounding up the dam. On last summer, walking hand in hand, Paris restaurants. On last summer, morning. It seems you were the hero of my dream. I can still recall. My dream. I can still recall. On last summer, I still see it all. Walks along the Seine, laughing in the rain. On last summer, memories that remain.
ikke ta imot dette, Harry. Hva fikk du til å tro det? Nei, nei, nei. Vi snakker ikke mer om dette her. Kom inn. Vi snakkes i bryllupet, Donna. I bryllupet? Ja, jeg invitert. Hei, Sofia. Hei. Så det altså kjolen. Ja. Kjempegreier. Skal Eli og Lisa hjelpe deg? Kan du gjøre det, mamma? Schoolbag in hand, she leaves home in the early morning, waving goodbye with an absent-minded smile. I watch her go with a search of alenemor på 70-tallet. Min mamma ville ikke ha noe med meg å gjøre. Hæ? Og bra er da. Heller dette enn en grå blokk. Sofie sa at du skal gifte henne vekk. Ja, selvfølgelig. Hvem ellers? Hva med faren hennes? Han er jo ikke her. Men det er jo kanskje det hun ønsker. Og det er jo kanskje det faren ønsker også. Hæ? Ikke gi dette mot meg nå, Sam. Jeg vil ikke høre på dette nå. Donna, Donna, Donna. Hør her. Dette handler om oss. Talk.
bad things we've gone through, though it's hurting me. Now it's history. I played all my cards, and that's what you've done too. Nothing more to say, no more ace to play. The winner takes it all, the loser has to fall. It's simple and it's plain. Why should I complain? I was in your arms, thinking I belong there. Figured it made sense, building me a fence, building me a home, thinking I'd be strong there, but I was a fool, playing by the rules. The gods may throw the dice, the mind says cold as ice. Rosa! Rosa! Kan ikke du vente sammen med de andre? Ja, men jeg forvirra. Du skjønner, jeg skulle følge Sofie til alters. Men nå har hun forandret mening. Jeg skjønner ingenting lenger. Jeg kom jo bare her for et bryllup. Hæ? Jeg er Sofies pappa. Vent nå litt. Du bør ta deg en prat med Donna. Ok, gjør det med en gang. Nei, du. Sofie skal gifte seg om 5 minutter. Bare sitt deg ned og klapp igjen. Går det greit at det blir her, da? Å, for Guds skyld. Du skjønner, jeg er egentlig glad for at jeg slapp.
Jeg virker kanskje litt verdensvant, men dette med bryllup, det gjør meg helt svett. Ha, da er vi to. Dette med ekteskap og barn og ansvar. Jeg er en forfatter. Jeg bestemte meg for lenge siden å både leve og eie mitt eget liv. Change your mind, I'm the first in line. Honey, I'm still free, take a chance on me. If you need me, let me know, gonna be around. If you got no place to go, you're feeling down. All alone, when the pretty birds have flown. Honey, I'm still free, take a chance on me. Gonna do my very best, and it ain't no lie. If you put me to the test, you let me try. Take a chance on me. Take a chance on me. We can go dancing. Go walking. As long as we're together. Just talking. You get to know me better. You know I got so much that I wanna do. When I'm dreaming, I'm alone with you. It's magic. You want me to leave it there. I'm afraid of a love affair. But I think you know that I can't let go. If you change your mind, I'm the first in line. Honey, I'm still. Bare sitt ned. Velkommen til Sofie og Kai, og til alle venner som her er samlet. Og spesielt velkommen til Donna, som representerer familien. Kjære ektepar, vi er samlet her i dag. Og velkommen til Sofie sin pappa. Jeg er nødt til å fortelle det. Jeg kan ikke holde det hemmelig lenger. Han er her. Jeg vet. Hæ? Det var jeg som inviterte han. Men det kan du ikke ha gjort. Du vet jo ikke hvem han er. Oh. Kan du tilgi meg? Herregud. Det er derfor alle plutselig dukket opp her i går. Kan du tilgi meg? Kan du tilgi meg?
Jeg bryr meg ikke om du har lagt med hundrevis av menn. Du er jo moren min. Jeg har ikke lagt med hundrevis av menn. Vent nå litt. Så det er det ikke sier at jeg kan være faren til Sofie. Men ikke like så godt Willy og Harry være. Det stemmer. Oh. Men du har bare deg selv å takke. Hæ? Ja, om du ikke hadde dumpet mamma og giftet deg med en Anna. Det er ikke sånn historien var. Jeg var forlovet, og jeg måtte dra hjem. Men det var ikke den rette. Og jeg reiste rett tilbake igjen. Hæ? Jeg sa til Lene at jeg ikke kunne gifte meg med mor likevel. Og jeg reiste rett tilbake igjen. Hvorfor ringte du ikke? Fordi jeg var så dum og trodde at når jeg kom tilbake, så ville du sitte på rommet ditt og lengte etter meg. Men når jeg kom, så hadde du allerede stukket av med en Anna. Så jeg reiste tilbake igjen til Lene, som fortalte meg hva for en idiot det var. Og så gifte jeg meg med henne. Sånn, bare for å bevise det. Kunne jeg få lov til å avbryte et lite sekund? Det var bare en pitteliten ting. Å ja, sjekken, ja. Og unnskyld, Harry. Glem den sjekken. Den sjekken er din. Det er supert å bare ha en tredjedel av Sofie. Jeg trodde aldri at jeg skulle få så mange barn en gang. Harry. Og Donna, du er den første kvinne jeg elsket, men du er også den siste. Det finnes mange ulike typer familier der ute. Din er deg og Sofie. Min er meg og Leif. Han er helt rett. Vi kan godt finne ut av det. Men jeg... Helt rett. Vi kan godt finne ut av det. Men jeg er enig med Harry. Å være en tredjedelspappa, det er godt nok for meg. For meg også. Er ikke det typisk? Vente på en far i 20 år, og plutselig dukker det opp 3 på en gang. Jeg vet ikke hvem av dere som er faren min. Men jeg gjør ikke noe. Jeg har lært mer om meg selv disse dagene. Kai? La oss ikke gifte oss. Jeg vet du aldri ønsket dette uansett. Jeg har hele livet foran meg. La oss komme vekk fra denne igjen og ut i livet. Yes! Jeg elsker deg. Jeg bare elsker deg. Ja, da er vel bryllupet avlyst da, Donna. Ja, jeg vet ikke. Det kan se sånn ut. Vent nå litt. Hvorfor kaste vekk et fullt brukbart bryllup? Hva sier du, Donna? Du trenger noen sjef rundt meg her på øya. Nei, jeg er ingen bigamist. Ikke jeg heller. Jeg er skilt, og jeg har elsket deg i 21 år. Og jeg har prøvd å vise det så godt jeg kunne helt siden jeg kom her. Kom igjen, Donna. Det gjelder bare resten av livet.